for de som er hotte akkurat nå. For oss, hvor det er spor, og vi vet at de skal til noe sted, det er Harm Hegseth, og det er Katastrofe og Danke. De er vel litt på sporet nå. Rømlingene er spredt over hele Sør-Norge. Petter og Oddbjørn er i Larvik. Morten og Vegard, som etterforskerne vet er på vei retning Stavanger, nærmer seg nå Arendal. Märtha og Tinasje er fremdeles på Toten, mens Petter og Kristine er ved Hovden. Men de er ikke på hytta til Amalie, slik etterforskerne tror. Der er det ikke lenger trygt, og de må derfor finne et nytt sted å sove i natt. Er det dere som er redningsmennene våre i dag? Ja, det er vi. Hei, Kristine. Kristine, hyggelig. Okay, det som skjer nå er at fordi vi da kjører over på en måte Amalie sitt lokalområde, føles det som, så kjenner hun jo en rundt hver sving, og hun bare «Tallak! Tallak har en seter!» Og vi bare «Ok». Amalie, du er en engel og en queen. Snakkes! Ha det! Vi kommer om her i morgen. Ja. Spring på en seter! Jeg skjønte jeg fikk litt knekken, sånn umiddelbart. Jeg var ikke i nærheten av å få noen knekk, men det begynner også å piple sånn ordentlig. Det koker liksom. Jeg bruker litt for mye energi på å tenke på hvor har vi bomma. Ja. De har ingen faens ting å si hvor vi har bomma, for nå må vi bare bytte plan. Nei, jeg har lyst til å si da, for det kan jo være faen. Men... Kanskje vi må brife hjelperne våre litt mer på hva jo, de det er veldig skal sant. Si til politiet også. Det kan gå til henne. Men den er vanskelig å vite igjen, så det irriterer meg med hodet mitt. At hvor har vi bomma? Vi kjørte jo bort et drit i det nå. Nå er han på sporet av oss. Kom deg til helvete videre. Ja, dere skjønner ikke hvor glad vi er nå, altså. Dere skjønner det. Altså, tenk at dere finnes, og at dere var hjemme i dag. Nei, det er helt utrolig. Jeg synes jeg er helt sheriff. Det er oppriktig lenge siden jeg har hatt det så gøy i livet. Nå sitter vi altså bak på et pick-up-plan og skal opp på en seter langt fanivål oppi her. Så ja, dere er jo flinke som kom så fort på sporet av det, men fortsatt tullepoliti. Katastrofe, eller Halvdan Briset, skal ha konsert i Årdal 9. juni. Men er det mitt Årdal sted? Det står Målrock. Ja, men da er det. Det er jo der oppe, ja, ikke det? Jo, da er det Vestlandet. Det vil si at det mest sannsynlig skal han opp dit, fordi han er jo... Nå fikk jeg info fra Rebecca på Alfær om at Petter Katastrofe spiller på Målrock i Årdal 9. juni. Ja, det er jo fantastisk. Rebecca har vært god. Hun har funnet ut at Halla Priset, som er da denne gruppa til Petter Katastrofe, 9. juni så skal de ha en konsert på Målrock. Som sikkert er en Årdal, festival. Årdal, eller, er det ikke ja, det? Ja, da har vi noe å gå etter. Veldig bra. Ja. Hovedkvarteret begynner å forstå hvor Petter og Kristine egentlig er på vei. Men det etterforskerne ikke vet, er at Kristine og Petter snart er fremme på en seter langt oppe i fjellet. Å, fy faen! Er det her? Petter. Nei. Er det her plassen? Ja. Å, fy faen! Så fett! Det er så fint! Jeg kan ikke huske sist jeg har vært så glad. Altså, har du sett? Det er helt klasse. Er det mulig? Stig ned her, stig ned her. En liten tur på setra. Altså, sinnssyk plass! Dette er jo liksom verdens dyreste hotellrom, egentlig. Skjønner du? Altså, den solfaktor 30 for kids, den skal få kjørt seg. Ja, Frode, det blir spennende i dag, altså. Absolutt. De kan ikke leve uten penger, så i dag forventer jeg at vi kommer til å få uttak og spor og adresser å gå etter. Tror du Skjerven og Hjelmeset kommer til å ta ut penger? Ja. Du tror det? I dag tar de ut penger. Hvor mye vedder du imot? 50 kroner. 50 kroner, ok. Ja. De kom til å ta penger i dag. Det som er spennende er jo hvilken fjelltopp er i nærheten. Det er spennende. Det er langt mellom fjelltoppene på Farris bad. Etter en rolig og luksuriøs natt er Petter og Oddbjørn nå klare for en mer strabasiøs dag. Altså, i dag så kommer vi til å eksponere oss ganske mye. Mm. Vi skal ta ut av minibank, har vi bestemt. Mm-hmm. Vi kommer til å vasse i overvåkningskameraer fra minibanken til et stykke bussholdeplass. Larviks Eide, tror jeg det heter. Mm. Jeg vet hvor det er.
Så der skal vi sette fra en buss. Så skal vi jo helt herfra og ned til Kristiansandsområdet, er vel egentlig det, håper jeg. Du hadde en kompis som kunne hjelpe oss til å få finne sted å overnatte i telt. Ja. Plan. Legge sekken vår på innsiden her. De store. Gå ut samme vei som vi kom inn i går. Finne minibank. Avsløres. Gå egentlig åpent foran det som av overvåkningskameraer. Eller inn på hotellet. Med de små sekkene. Ja. Finne de store. Gå ut i en annen sideutgang. Med store pluss små. Og så kom oss til bussen. Ok? Morten og Vegard er på vei til Arendal, og foreløpig mangler hovedkvarteret spor etter dem. Men paranoiaen hos Morten og Vegard er likevel stabil. Tenk om de etterforskerne er så jævlig etter oss at de bare kommer til Arendal og begynner å lete etter oss der. Ja, det kan jo fort være, da. De er jo så jævlig på sporet, altså, det er det jeg bekymrer. Altså, jeg er jo ikke veldig sånn rolig sånn sett. Men nei, men nå jeg blir litt stresset for at jeg har lyst til å klare meg. Jeg har ikke hatt lyst, jeg hadde ikke sånn ekstremt konkurranseinstinkt. Da vi dro fra Drammen fengsel, men akkurat nå kjenner jeg veldig på at jeg har lyst til å komme meg til dag 8. Jeg tror de andre tar det så jævlig med ro og har så ting på stell og har alt kontroll og bare ler av oss. Sitter og ler av oss, de to der er bare helt på tut og kjører nå, altså. Altså, jeg tror til Nasje og Märtha på en måte, enten så sitter og drikker og ser og sånn sånne der rike venner av Märtha som har liksom security gate, at der kommer, ja, der kommer ikke engang PST inn, liksom. At der kan de bruke lang tid på å flykte fordi de er mura inne, for det er liksom sånn hertuginna Spania. Märtha og Tinasje lever ikke akkurat som hertuginner på Toten. Martha? Martha! God morgen. Vi må stå opp nå. Det var ikke sånn. Det var... Hvordan har du sovet? Såpass. Se på den tynne remsa som hun har måttet altså, balansere på. Jeg har vært her, da. Jeg har sovet her. Og vi må stå opp nå, fordi i går var ganske så stressende. Så vi må bare... Jeg er trøtt, jeg. Opp og nikke. Opp og nikke! Märtha og Tinasje føler seg ikke trygge på Toten, og de ber kirketjener Hans om en hjelpende hånd. Vet du om nærmeste matbutikk, eller et sted vi kan få tak i mat og kanskje ta ut penger? Mat og penger, der har de på Kiwi. Kiwi, ok, kan vi kjøre dit? Vi kan kjøre til Kiwi. Tusen takk. Når vi er der, så bruker jeg telefonen, for da blir vi jo registrert uansett. Når du tar ut penger, så ringer jeg Karina og hører om hun har noen gode forslag på hva vi kan gjøre i dag, for... Hvem er Karina? Karina er som jeg jobber med matchen. Og min høyre og venstre hånd, som jeg pleier å kalle den. Men, ok, så du skal skru på telefonen din? Ja, jeg skrur på det. Vi blir jo registrert inn i uansett. Ja. Så hvis jeg er på telefonen... Snakker den, sier. Ja, ok, da gjør vi det. Vi blir jo registrert her. Men uansett. Da må du ringe henne i det jeg drar. Altså, ja, ja, ja. Tilbake i Larvik går Oddbjørn og Petter i minibank og bestemmer seg for å tulle litt med etterforskerne. Vink til kamera. Hei. Tusen. Ja, Max. Der, penger. Takk, kvitteringen. Å, god. Petter Kjærven og Oddbjørn Hjelmeset har brukt 1000 kroner på Fritzøe Brygge, yes. Larvik. Det er bra. Bravo, det er HK over. Ja, bravo, Sara. Du får da kjøre til Larvik. Fritzøe Brygge, uttak på minibank. Kjærven og Hjelmeset. Så sett kursen mot Larvik, over. Vi er imot at kjører ut med en gang. Team Bravo befinner seg allerede i regionen, og er bare en halvtime unna Larvik. Jonny og Frode, ja. Nå har vi fått inn overvåkningsbilder fra Fritzøe Brygge. Ok. 11.20, det er ikke lenge siden. Der, ja. Nei! Han har samme kapsen. Det var provoserende, altså. Han har samme kapsen. Med ryggsekk. Begge to har det. Med ryggsekk. Har de liksom sovet på Faris bad i natt og sånn, da? Det er jo rett ved Faris bad. Velpleid skjegg, så han har, ja, ja. De har hatt. Ja. Dette er ikke skaufolk nå. Vi har misforstått dem. De har hatt luksus... Har bodd på luksus sitt, ja. Kanskje. Ingen kamera der, ingen kamera der. Ingen kamera der. Se så freshe de er. Ja, men det skjer de ser ut som Faris bad. Gjør det. Ta oss og spør om å få kameraavvåkningsbildet fra Faris bad.
Ja, det er jo gull. Følg med, da. Ja, jeg følger. Det blir en sånn iskaffe. Jeg vil ha Cola Zero. Jeg gir vann, da. Finns vann må jeg ha. Der. Der. Sånn, og så vann. Kameraen er jo stort sett overalt i sånne butikker, om man ser det eller ikke. Hei, kan jeg ta ut penger hos deg? Ja, supert. Da ringer jeg Karina. Tinashe og Märtha har inntatt en sårbar posisjon i butikken på Skreia. Men når kortet først har dratt, og de har avslørt posisjonen sin, benytter Märtha anledningen til å bruke mobilen for å finne transport vekk fra Toten. Hallo? Hei, der var det. Vi har ikke, vi er på rømmen, og så har vi har ikke noe sted å dra. Vi vet ikke hva vi skal gjøre. Har du noen forslag til... Du er så smart, du kan alltid så mange, kjenner så mange. Kan, vet du hva vi kan gjøre? Hvor er dere nå? Hvor var det vi var? Skreia, var det da? Skreia. Vi er på et eller annet sted som heter Skreia på Toten. Da tuller du. Du tuller meg da. Nei, jeg tuller ikke. Jeg er på Skreia. Jeg har jo vært og handlet, for jeg er hos Katrine. Jeg er på besøk hos Katrine. Nei, ikke tull med meg. Jo. Er du det? Du tuller nå. Nei. Nei, det er ikke sant. Kan du møte oss på Balke kirke så fort som mulig da? Balke kirke, ja. Da ja. Skal jeg komme dit da. Ja, gjør det. Okay. Ja, nå. Ok, takk. Nå har godeste Märtha Louise og Tinashe Williamsen brukt kortet sitt på Kiwis greia. Fader, ass. For overvåkningsbildere. Ja, veldig bra. Og de virker stressa. Ja. Spesielt at de ikke har gjemt, Märtha ikke har gjemt hodet sitt med caps. De virker stressa. De er kjappe. Tinashe er stressa. Tinashe er stressa. Fantastisk. Charlie, det er HK over. Det har vært uttak på Kiwi Skreia for kort tid siden. Så bare sett kursen oppover og følg veldig godt med på hva dere møter. Det er mottatt for Charlie over. Men nå er det stress, fordi nå har vi Og alle kjenner fjeset til Karina, så jeg tenkte at Karina kan ha på seg den sorte lange parrykken, for hun er jo så kjent. Folk vet så godt hvem hun er, og hun jobber jo så nært med meg. Så det er egentlig litt risikabelt at det var akkurat hun som var nær til å kjenne. Märtha og Tinashe har brukt telefonen igjen, og de har ringt til Karina Karlsen og Mari. Det er PA-en til Märtha. Det er PA-en, altså? Ok. Jeg tar Karina Karlsen og finner ut mye om hun, og telefonsporing og telefonavlytting. Jeg må ta ut en parrykk for Karina. Du er så kjent. Så du må jo ha på parrykk. Du skal faktisk få en veldig fin en. Endelig skal du få. Ja, og jeg skal på blond. Ja da. Ja, det var smart. Sånn. Men nå må vi dra. Ja, nå kjenner jeg at nå har vi brukt kort og brukt telefon. Og... Let's go! Jegerne er rett i halen på Märtha og Tinashe. Nå spørs det hva de i butikken husker. Hei! Du, vi er på utkikk etter Märtha Louise, og Tinashe har fått beskjed om at de har vært her tidligere i dag. Stemmer det, eller? Hvis jeg skriver ut hendene, hvordan er det? Her, sa jeg dette. Ja, da må vi se. Sa ikke noe om hvor hun sko? Nei. Og så det viktigste av alt er kanskje så du kjøret deg. Nei. Ingen deg? Nei. Det var trafikk her. Når hun gikk ut av butikken, gikk de venstre eller høyre? Nei. Nei. Takk skal du ha. Mens Märtha og Tinashe jages på Toten, leter Petter og Oddbjørn etter busstoppet som skal ta dem videre mot Kristiansand. Hva heter bussholdplass? Larvikseide, tror jeg. Vi må være ekstra varsomme her nå, da. Team Bravo er på vei rett mot Petter og Oddbjørn. Tilfeldigheter vil avgjøre om de møter hverandre. Nå er vi i Larvik om 18 minutter. Vi kan bevege oss rolig mens vi kikker. Nei, det er ikke noe der. Vi har fått et varsel på en ny video fra Faris bad. De har ganske mye pikk-pakk, ja. Men de to gutta der skal
dra på Farrisbad når de er på. Men er ikke det kult da? Men altså, vi har jo en bil der nede, så vi undersøker. Hvem skal på skoletur? Ja, vi skal ta en buss da. Nei, de har en bil, og så forsvinner de. Sikkert at de ikke skal på kollektiv? Ja, det tror jeg ikke de gjør. Her er en bussholdplass. Jeg håper det er den da. Ja, det må jo være den. Men vent da, den går jo ikke til... Det er ikke nede på her da. Den er på der, vet du, sikkert. Ja, det er vel, det er vel. Larvik E18, ja. Det er der vi skal. Petter og Oddbjørn var ved riktig busstopp, men blir usikre og bestemmer seg for å gå til et annet. Selv om ikke det står at det er retning Kristiansand eller retning Oslo, så må jo Larvik E18, den holdeplassen, må jo være riktig. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Og bussen går om 3 minutter. De er jo sikkert ute litt sånn strategisk plassert rundt omkring på Østlandsområdet i hvert fall. Og det kan jo fint hende at de har en bil som tenker sånn, et eller annet sted mellom Oslo og Kristiansand, der bør vi ha en bil. Og når de da spotter Larvik, så er det ikke sikkert, det kan godt være, det er sånn et kvarter unna, så er det spanere, etterforskere. Petter kunne ikke hatt mer rett. Uten at noen av dem er klar over det, er Team Bravo i full fart mot området som Oddbjørn og Petter står på. Vi står jo og brenner her nå, altså egentlig fordi nå har vi avslørt at det er Larvik. Så forsinket buss eller bussen ikke kommer, det er jo litt sånn småkritisk. De vet jo at vi kommer da, men de vet ikke hvor fort vi kommer. Team Bravo kommer nærmere og nærmere. Petter blir mer og mer stresset, og Bravo er nå bare 2 minutter unna. At vi er på overtid, det er jo helt åpenbart. Et kvarter snart på overtid. Unnskyld. Vi trenger litt hjelp. Hva er til? Dette skjerven og meg, vi skulle ta en buss, så ikke kom. Og vi har ingen mobiltelefon, vi har ingenting. Vi er på tur, vi er på flykt. Hallo. Vi er fra politiet. Hei. Så vi må spørre, er det mulig at en av dere kan sjekke bussen som går fra Larvik og via sørover til Kristiansand? Bussen går... Ja, for det skulle gått en 46, 11.46 skulle gått en. Fra Farriseide mot Haugesund. Er ikke dette Farriseide? Det står Farriseide på den holdeplassen der oppe. Men det er der den skal gå. Ja. Ikke her. Shit, shit, shit. Nå fikk vi vite fra noen litt mer lokalkjente at det er antageligvis der oppe bussen går. De mente at den hadde gått for 1 minutt siden, og det vet jo vi at den ikke har. Så nå er vi gamle på at det faktisk er der, og nå står det noen folk der oppe. Så nå lurer vi på om vi bare må satse på å stå der, og så skal jeg snakke med de folkene der oppe. Høre om de skal mot Kristiansand. Hvis de skal det, så er vi jo på rett vei. Petter og Oddbjørn er på vei opp mot busstoppet, og vil straks bli synlige for Bravo, som har tappet fra E18 og vil passere busstoppet bare 200 meter unna. Men Bravo passerer busstoppet uten å få øye på Oddbjørn og Petter, som er uvitende om hvor nære jegerne var. Unnskyld, skal denne bussen mot Kristiansand? Det er her. Ja, det er her. Nei, det er det ikke. Det var bra vi snakket med de der nede. Å, fytter akkurat. Oddbjørn og Petter har hatt flaks som ikke ble tatt, og kommer seg på bussen mot Kristiansand. Men vet du, det har vært ingenting på Vegard og Morten. Ingenting. Der har det vært stille i dag. Nei, de har for mange fans ute, vet du. Det går ikke. De får så innmari mye hjelp. Ja, det tror jeg også. Morten og Vegard er fremme i Arendal. De mangler et sted å sove for natten, men de er ikke rådløse. Hei. Du, litt spesielt for oss. Fordi jeg og Vegard her, vi er på rømmen. Og så lurte vi på, det er ikke noen mulighet for overnatting her? Ja. Finnes det 2 rom her? Det er ingen problem med å be folk om hjelp i det hele tatt. Når jeg er trønder, så jeg har jo god kremmer, så det gir meg ingenting å ringe på døren og si «Hei, vi er på rømmen, kan vi få middag?» Kan vi få middag? Må vi det? Kan vi få brød? Jo, men jeg har jo ikke lyst til å bruke penger, for da legger du igjen digitale spor. Ja, det er sant. Så hvis det er ding-ding, «Hei, vi er på rømmen, kan vi få en skalk?» Ikke en skalk. Nei, en skalk. Det hyggeligste er hvis de sier sånn «Ja, du, vi har jo nettopp lagd kjøttkaker i brunsaus, bare å komme inn og nyte». Ja. Rutt og Renate.
Rutt, fordi Vegard sitt alter ego er Rutt, og Renate, det synes jeg bare klam glam Rutt. Så, da kan Rutt og Renate gå på det rommet. Kan jeg få en klem? Nei, topp. Takk. Lykke til. Takk. Nå er du snart på egne beina, gutter. Du klarer ikke uten deg. Ja, tror jeg. Ikke la innsatsen være forjeves nå. Hele veien fram. Jeg vet det. Det er gøy at vi har sjekket inn på det mest populære hotellet i Arendal, som Rutt og Renate. Da sender jeg bilene på sin destinasjon. Først skal jo til Hovden. Hovedkvarteret antar at Kristine og Petter har overnattet på hytta til Amalie Snøløs, som ligger på Hovden. Da er det bare å sette kursen for Hovden. Så får dere en hyttedestinasjon der. Det ligger inne. Adressen ligger inne. Over. Da har vi fått en adresse til Hovden. Jeg har bare satt i kursen. Så er det der hytten faktisk, til Amalie Snøløse, som kanskje er der Danke og Katastrofe kan oppholde seg. Team Alfa drar mot hytta på Hovden, men Kristine og Petter har sovet på en seter, et godt stykke unna Alfarvei. Sov du godt? Jeg sov veldig godt. Ja, jeg sov veldig godt. Vi har fått brukt lakenposene våre på dag to, og hadde jo håpet at vi skulle trekke litt ut før vi trengte det. Ja, nå har jeg prøvd lakenpose, så det er en nytt sjekk i livet, det. Kom med Dalak. Så, ja, der kommer det. Ikke sant? Jeg kommer. Da stenger vi sjappa. Gjør det. Han synes det er så gøy at vi blir funnet, så han driver bare sånn, skulle vi lagt ut noe? Ikke sant? Nå vil han bare at vi skal terge det. Ja, det vil jeg. Men vi skal gjøre det smart. I feil retning, håper jeg. Ja da. Det er vi enige om. Jeg er jo veldig engstelig. Er du engstelig? Nei. Nei, du har null, hva heter det, nevrotisisme? Ja, det tror jeg. Jeg har ikke hørt det ordet, men... Men du vet hva angst er. Ja. Og det opererer ikke du med? Nei. Nei. Det gjør jeg ikke. Nei. Nei, men det er bra. Ja, nei. For da kan det jo hende at du må trøste en stakker. Ja, det var det. Du har jo godt trøst deg, jeg går på. Ja, ja. Planen nå er at søstra til dama til eksen min har et hotell på Voss. Jeg tror ikke engang det er åpent enda, men jeg vet at det er sånn åpning rundt nå. Hun er innmari hyggelig. Så jeg har en følelse av at hvis vi stikker dit og sier sånn, kan du hjelpe oss, så har hun i hvert fall et eller annet sted vi kan sove. Så plan A er å dra til hun, og plan B er jo å sjekke inn på et hotell eller et eller annet. Absolutt. Amalie Snøløs har ordnet transport videre for Petter og Kristine. Nede fra setra møter de Jo, som er på Norgesferie. Der går det skyss. Ja! Det er klasse. There we go. Takk, Jo. Takk. I bilen på vei vekk fra Toten låner Märtha telefonen til manager Karina for å ringe til sin venninne Mari Mansetti for å spørre om hjelp. Herregud. Hei, Mari, det er Märtha. Hei. Hei. Etterforskerne har alle lovlige midler tilgjengelige i jakten på kjendisene. Hei, we're on the run! Når etterforskerne sporer en telefon, kan de også avlytte denne. Dette kalles kommunikasjonskontroll, og gir etterforskerne muligheten til å lytte på samtaler til og fra sporede mobiler. Hovedkvarteret har nå sporing og avlytting på Karina Karlsen, og får nå treff på at hun har vært i kontakt med Mari Mansetti. Jeg er på rømmen fra PST. Vi er oppe på Totenvall, og så tenker vi må komme oss vekk et eller annet sted. Er det mulighet for at du kunne huse Tinasje og meg fra i dag til i morgen? Men vi kan jo ikke være hjemme hos deg, tenker jeg, fordi at, vi jobber jo sammen, så det finner de jo med en gang, liksom. Jeg skal se hva jeg har fått til. Men bare kjør mot Risøret. Vi fikser det, Adam. Ja. Åh, vi fikser det. Det er helt fantastisk. Tusen takk. Åh. Jeg vet ikke om det er fake. Jeg lurer på om hun har glemt. Jeg tviler. Jeg tror at hun har glemt at vi tar opp. Jeg tror de skal til det stedet. Ja, jeg tror de skal til Risør. Ja, de vet jo at de blir avlyttet. Ja, men har hun glemt det her? Ja, kanskje. For det er så naturlig. Ok, hva tror vi for noe? Hva tror vi? Jeg kan egentlig bare være veldig bastant her akkurat nå, er at jeg tror at de er på vei til Risør. Hypotese 1 er jo at de har vært i Toten.
Og i samtalen så sier de hvor er dere nå? Vi er på Toten. Ja, men de skjønner ikke at de ble avlyttet. Jeg tror de har glemt det. Samtalen hørte så naturlig ut. Ja. Det var liksom ikke noe som var påtatt. Nei. Så, og det som jeg har sagt før også, her må vi tenke det utenkelige. Fordi de er ikke, de har ikke garden oppe i det hele tatt. De bare stressa, og så glemmer de alt, og så fyker de. Vi er nødt til å plassere oss taktisk på Risør. Bravo tar den jobben. Så hvis vi skal til Risør, så er det Bravo en som tar den. Og vi har god tid. Bravo har vært i Larvik og setter kursen for Risør for å være klar i tilfelle Märtha og Tinasje dukker opp der. Mens Märtha og Tinasje ikke tenker over at de legger igjen spor, legger Kristine og Petter en plan om å kjøpe bussbilletter fra en tilfeldig fremmed sin mobil for å forvirre etterforskerne. Er vi enige om at vi skal gjøre dette? At jeg skal bestille billett fra hans mobil hvis jeg får lånen? Ja. Unnskyld? Har du en telefon jeg kunne lånt? Jeg kan det. Tusen takk. Å, hjertelig takk. Det hjelper oss veldig. Ser du, nå ordner det seg. Voksne. Å, jeg ble helt skjelven på nå. Ta noe kort. Ok. Det er helt... Du tar, det var det. Nå hjalp det oss masse. Ja. Tusen hjertelig takk for hjelpen. Takk. Ha en fin dag i været. Ha det. Nå har vi brukt vårt kort, som vi vet at kan spores, på en totalt fremmed sin telefon. Planen er jo nå at etterforskerne skal tro at vi er på vei til Notodden. Så jeg kjøpte en billett fra et sted som jeg tror heter Morgedal, som ligger langs E134, som for så vidt er den samme veien som vi er på nå. Bare i stikk motsatt retning. Så det jeg ønsker meg nå er jo at de tror at vi drar til Lise, min venninne, som har en gård på Notodden. Kristine og Petter har brukt kortet på Haukeligren, et sted hvor E134 deler seg i øst og vest. De har kjøpt bussbilletter østover til Notodden, mens de selv er på vei vestover mot Voss. Kristine og Petter Bjørklund. Kortbruk. De er... Ja, på rett spor. Vi er på rett spor. Å, det her er så spennende. I dag skjer det ting. Alfa, det er Tallaksbru camping, som er 27 minutter nord for Hovden. Der er det gjort uttak. Fra våre rømlinger, så forfølg det sporet der. Over. Tastet inn på GPS-en, og vi er på vei. Over. Da ringer jeg Tallaksbru camping. Ja. Hei, sånn. Snakk med Christian Smith. Ja, dette er Ingeborg Kristine Haugerud. Ja, er det du som har tilknytning til Tallaksbru camping? Ja, det er som eier den, ja. Ja, kult. Har det vært innom to kjendiser til dere i dag? Nei, så det var noen som filmet her i dag tidlig. Ja, du gjorde det. Jeg bare så at de filmet borte hos han sammen, Jackie Hall, som har det store utsalgstiltet borte. Hvis du vil, så kan jeg gå bort til han og spørre. Ja, kan du gå bort og spørre? Det har vært kjempefint. Ja. Ja, du, hei, Sanne. Det er Christian Smith som ringer her. Har Petter Katastrofe, eller Petter Bjørklund, og Kristine Danke vært innom til deg i dag, cirka, eller nøyaktig? Vi lurer litt på, hva var de kjøpt til deg? Jeg skulle ha penger til lånet. Lånet? De er på buss. Nei! De er på buss. Ok, så de har tatt buss. Hvor er det? Fra dette campingområdet, da. Jeg håper de har tatt til den som går til Voss i Vangen. Det er i Voss i natt. Ja. Det er i Voss. Etter en lang busstur skysses Petter og Oddbjørn videre til Pålkilen i Søgne. Oddbjørns venn Carl Petter har ordnet transport for gutta ut til en øy i Ny-Hellesund. Ingen kamera i hvert fall. Det skal nå være helt sikkert. Dæven. Idyllen fortsetter. Da er vi på dag tre. Og hvor mange forskjellige båter har vi hatt? Tre. Dag tre. Båt tre. Som vi pleier å si.
Oddbjørn og Petter har kommet seg trygt frem til Kapelløya i Ny-Hellesund, hvor de endelig skal overnatte i telt. Ha det, ha det! Ha det! Men se her, da. Det er jo helt perfekt. Helt perfekt. Her ser vi havet der også. Her skal vi bygge, og her skal vi bo. Her sånn. Med en åpning den veien, og en åpning den veien. Det bikker jo nesten mot campingplass, dette. Hvor blir Oddbjørn, da? Oddbjørn! Var ikke det Pompel og Pilt? Pompel og Pilt! Märtha og Tinasje kjører fortsatt i retning Risør og venter på svar om Mari Mansetti kan hjelpe dem. Hallo, Mari! Hallo! Hei, hei! Har du hørt noe? Ja, det ordner seg. Åh, du er så digg. Er det sant? Men det er ikke hjemme hos deg, ikke sant? Fordi... Nei, nei, nei. Det okay. Hadde jo vært hjelp. Jeg har klart å finne noen venner som vi kan si natt, og det ordner seg. Et fint skjulested ute i skjæra. Åh, så fantastisk! Hvordan kommer vi oss ut dit, da? Fabio kjører med båt. Åh, hva slags båt da? Er den litt tildekket, eller er den helt åpen? Nei, det er bare en bitteliten jolle, og det er bare en båt til eieren av denne hytta. Og det er veldig bra, for det er ingen som kan spore oss tilbake. Ja. Tusen, tusen takk! Tusen takk! Bare hyggelig! Nå har vi et registreringsnummer på Carina Karlsen her. Det er en... Volvo XC90. XC90. Og det er den bilen de angivelig bruker nå til Risør? Det er det vi tror, ja. Sender inn en sporing. Ja. Å, nå er det kamera. Vi har fått varsel på bilen til Carina av en pær. Okay. Plassering Hovindmoen, sørgående retning. Ja, nord for Jessheim. I sånn oppriktig... så tror jeg at Märtha har glemt. Jeg tror jeg også. Og Carina har glemt at telefonen hennes er avlyttet. Altså, den bilen skal vi plukke opp, og vi har en player på den, så kan vi se alle passeringene nedover. Ja. Ja. I hovedkvarteret begynner de å ane at billettsporet de har fulgt etter Kristine og Petter kan være et lurespor. De har jo kjøpt billettene klokken 11.45, og som jeg kan se akkurat nå på nettsidene, så går det ikke noen buss fra det stedet klokken 11.45. Nei, men kan de ha kjøpt billettene på nett 11.45, og så går bussen noen timer senere? Ja, det er også fullt mulig, men det går ingen buss derifra, fra den busstasjonen i dag. Du har ingen busser? Nei. Kan det være at de har fint av, bare kjøpt bussbillett? Kristin og Petter har kommet frem til Voss, hvor de må finne søsteren til dama til eksen til Kristine. Altså, jeg synes jo ikke det er noe fælt med fremmed og sånn, som jeg sa. Jeg kan banke på det hvem som helst, men det er litt sånn der, du vet, å gå til... Du, nå skal vi på en måte bruke en relasjon som egentlig ikke er min, skjønner du? Ja, ja. Da kan jeg bli litt nervøs, faktisk. Ja. Men vi gjør det. Jeg drar på deg. Nei, du spurte deg til meg. Ja! Hva skjer? Det er veldig random at jeg er her. Unnskyld. Hele. Hei. Samme han. Hei. Sånn hei. Hyggelig. Hyggelig. Å nei, men ja, fordi at vi kort fortalt prøver å gjemme oss. Ja. Vi skulle egentlig kjøre en annen rute, fordi han skal rekke en festival og masse greier. Ja. Det gjør jo litt tungvint, for de sporer oss jo. Ja, ja, ja. Ikke sant? Er det noe sted? Vi kan være til i morgen. Det er bare å stikke opp i huset mitt, da. Ja, men er det det? Ja. Vil du ha kaffe og noe å drikke? Så vi kan sove hos deg? Ja. Kan jeg gjenke dem? Kan jeg få gjenke dem? Det er jo helt rått. Tusen takk. Det er jo helt rått. Tusen takk skal du ha. Ok. Ja da! Det er bilen til Carina Karlsen. Vi ser hvor den kjører. Ja. Märtha og Tinasje beveger seg inn mot sentrale deler av Oslo. Og uten at de vet det, registreres aktiviteten i hovedkvarteret. Jeg lurer på hva de ser på akkurat nå. Ja. Hva slags spor er det de følger akkurat nå? Nå går de mot Ring 3 Gaustad. Det er bra. Alnabru, Sinsenkrysset, Gaustad. Det peker mot Sørlandet. Så vi er i rute. Ja. Ja, ja. Ikke noe stress. I Arendal har Morten og Vegard fått tips i hotellresepsjonen om en luftig og annerledes måte å ta seg til Stavanger. Men jeg har sånne små Småfly? Ja. Gutt, kan du ringe deg?
Hei. Du, det her Morten Hegseth som vi ringer. Greit, vi skal til Stavanger etter hvert. Det hadde ikke vært gøy å filme litt fra OSM og skolen og tatt litt småflaks til. I morgen? Ja. Ja. Men vi kan jo... Vi har en sånn van, så vi kan fakte dere den opp til Gullknapp. Åh, det er fantastisk! Så venter et fly på dere da i morgen, og så flyr dere videre til Stavanger. Åh, fy faen, det er helt fantastisk. Du tuller nå. Jeg hopper i gjørma. Nei, gud, så nydelig. Så bra. Da kan de som kommer... Vi kommer til å gjemme oss, og det er bare å spørre... Den som kommer inn i resepsjonen, så kan jeg spørre om vi er her for å hente Rutt og Renate. Rutt og Renate. Ja, for det er det vi sjekker. Det er oss. Vi er undercover. Supert. Du er en engel. Vi elsker dere. Takk, hei. Yes! We're gonna fly. In the skies. Private. Private. Au! Sorry. Gameplan. Boom, boom, boom. Kort på 11. La, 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 la. Blir hentet opp til gullknapp, gullfaks oppi der. Ja. Inn i det fuckings flyet. Kommer en etterforsker, så kødde jeg kommer til å flykikke det inn i kuppen og si ikke nå. We're gonna fly private. Kjører etter oss på flystripa i det vi tar av. Ja. Rekker vi fingeren ned til etterforsker. Ja, det er så nydelig. Dette blir gøy. Nei, fy faen. Märtha og Tinasje nærmer seg Sandefjord på E18. De ringer Mari og diskuterer detaljene i fluktplanen. Hei. Jeg kjører et lite stykke oppover og møter dere. Og så møter Fabio oss med båten. Jeg har ikke noen følelse av at noen er etter dere, eller? Nei, jeg skulle holde vakt og sovne, gitt. Ja. Så det vet vi ikke. Jeg er redd for at hver kontakt kan føre til at vi blir tatt, fordi at vi blir sporet hele tiden, og så videre og så videre. Så det blir jo veldig sånn unaturlig å måtte gjemme seg og ha paranoia og være redd for hvem det er som er ute etter deg. Tusen takk! Tusen takk! Fint! Vi ses snart. Jeg ringer når jeg finner et sted som vi kan stoppe helt uten problemer. Ja, strålende. Tusen takk! Ok! Ha det! Ha det! Ha det. Ha det. Ok, så Mari Mansetti har nå vært i dialog med Carina. Har vi sporing på telefonen til Mari? Jo da, vi sporer Mari også. Nå kom bomstasjon på aktuelle bil. Foksrød, Sandefjord. Ja. Mellom Sandefjord og Larvik er noe der, ja. Der er det der. Da er det bare å vente. Bravo, det er HK over. Bravo her. Kjør ned til den plassen du kjenner til, du, rett før Sørlandsporten der. Og for der er vi såpass tett på, så du slipper egentlig kikkert også. Du kan bare, da ser du veldig godt hvor mange som sitter inne i bilen der. Over. Det er mottatt. Høres ut som en god plan, det. Over. Team Bravo plasserer seg strategisk ved Sørlandsporten for å spane. Ikke langt fra avkjøringen til Risør. Märtha og Tinasje er uvitende om at de er på vei rett i fella til jegerne. Nå vet vi at de er på sør for Porsgrunn nå. Så nå er de på, nå kjenner de midt i fella i hvert fall. Der er vi også. Full oversikt. Rett på. Bravo HK, over. Bravo, svaret her. Har du bra oversikt fra den plassen der, eller? Over. Herfra ser jeg han vil komme inn og er rask til å rykke ut også. Noen som det nærmer seg bytte og møte nye folk og ute i der hvor det er folk, så begynner jeg å bli stresset igjen. Ja. Der står det en bil. Hvorfor står den der? Den begynte å kjøre nå! Da har vi koll på en bil. Veldig bra. Ser du hvor mange som er inne i bilen? Over. Deler av bilen var sota av vinduet på, men det er mer enn to. Det er ikke bare passasjer. Jo, men han kommer jo derfra, så jeg tror det er helt greit. Altså. Men altså, hvordan er det? De kan jo ikke stå klar før vi kommer. Bare følg med, du, sånn sakte og rolig, og observer og se om du kan se mer i bilen. Over. Mottatt, over.
Den hvite bilen er bak oss. Den er bak oss? Litt lenger oppe i høyre. Kødder du? Men den har bremsa ned, da. Den kunne ha gassa på mye mer. Så jeg tror ikke den er etter oss, nei. Det er bra til HK. Vi ligger 200 meter bak og følger bilen. Men hva gjør vi da? Vi må stoppe litt. Men skal vi bare kjøre opp her, da? Ja, bare... Da kan vi bli tatt. Nei, vi blir ikke det. Da kjører vi bare. Hvis den kommer etter oss, så gjør den det. Men da blir vi tatt. Nå blir vi tatt, hvis det er det. Den hvite kjører etter oss! Nei. Jo! Skal vi opp her? Ja, bare kjør! Jeg vet ikke hvor vi skal nå. Ja, bare kjør opp her. Hva gjør vi nå, da? Vi bare snur. Vi bare snur, og så kjører vi samme vei tilbake. Ja, snur her. Kjør samme vei tilbake. Nei, vi skal kjøre, og så skal du kjøre tilbake. Du må rygge deg, og så tilbake. Ja, da blir vi tatt, da. Nå rygger bilen. Jeg går ut av bilen og beiler. Hva skjer? Nå blir vi tatt. Vi blir tatt. Jeg går ut. Nei, vi blir tatt.